I dag skal vi møte Dag André på jobben, men det vet ikke han. Så vi står her med Ole Christian, som sjefen hans. Ja, Ole Christian, du klar for å overraske? Jeg gleder meg. Og Dag André, han vet ikke hvorfor vi kommer. Jeg har sagt at jeg må prate med han om en litt alvorlig sak på et annet prosjekt. Og det skal bli veldig spennende å se reaksjonen hans. Så nå går vi inn. Kom igjen! Dag André, jeg går litt sånn rett på sak. På Sandbakken, på borettslaget der, så er det noen som har klagd. Og det kan ikke jeg skjønne noe som helst av. For det harmonerer ikke med min oppfatning av deg. Har det skjedd noe på Sandbakken som skulle tilsi at vi skulle fått noen klager? Men det har ikke vært noe hendelser med som har vært. Nei. Som jeg har oppfattet som. Ja. Nei, for nå begynte de med å klage på utførelse av arbeid i forbindelse med et sikringskap der. Så da... Gratulerer! Takk for det. Ja, det var som forventet, eller? Nei. Du nominert til Norges hyggeligste håndverker. Dag André, introen, det var bare tull. Men det skjønte du. Greia er den at vi har lyst til å gjøre litt krus på deg. Og vi er glad for å ha deg på laget. Og derfor har vi bestemt oss for at vi vil gå i bresjen og nominere deg som Norges hyggeligste håndverker. Du er alltid positiv. Aldri sett eller hørt at du har klaget på noen ting. Du har godt likt av kundene og av kollegaene dine. Vi mottar skryt på jobbene. Vi har aldri mottatt en klage på jobben du har gjort. Og så er det ikke noe ulempe at du er ansvarsbevisst og at du er faglig veldig kvalifisert. Så vi er stolt av å nominere deg som Norges hyggeligste, eller til prisen for Norges hyggeligste håndverker. Så bra. Tusen takk. Det setter jeg kjempepris på det. Hva tenker du om det selv da? Nei, det forventer ikke dette her. Det var jo... Nei, hva skal jeg si? Jeg som sagt, jeg prøver jo bare å gjøre jobben min og ja, vise altså, hva firmaet står for, at det er hyggelige folk og prøve å spre det videre til de vi jobber for. Da har jeg lyst til å bare legge til det at det er jo åpenbart at du har flere av de kvalitetene som vi ser etter i kåringen. Vi ser jo etter seriøse, flinke fagfolk som i tillegg har den profesjonaliteten i kundegrensesnittet og er hyggelig mot kolleger. Og, dette er jo liksom kjernen til hva vi prøver å få til, nemlig vise frem håndverksbransjen på en positiv måte til befolkningen i Norge. Men folk kan tenke at dette her er en bra bransje å jobbe i. Og det er gjennom rollemodeller, altså flinke folk, sånn som deg, så håper vi på å kunne inspirere ungdom da, når de skal velge sin yrkesretning i fremtiden. Nei, det er jo bare å stå på videre og holde ja, smilet på plass og motivasjonen opp. Og, ja. Du kan jo aldri bli sur etter dette, du vet det. Nei, nå må jeg bare være glad. Det var litt... Jeg kan aldri bli sur igjen. Det var litt dumt. Ja!